Sigrid Harni, vi har akkurat spilt hjemmekamp mot Gimle. Vi tapte 50-72. Hvilken kommentar har du til kampen? Det startet veldig bra. Vi kom ut på å være fokusert, og vi gjorde det vi skulle, både i forsvar og angrep. Og det var veldig gøy på å spille. Og så begynte de å hente oss litt igjen, og vi mistet fokus og begynte å tvile på oss selv. Og gjorde ikke det vi skulle lenger. Forsvar for spar for så vidt greit, men vi begynte der å miste litt tråd på oss selv. Mm. Er du skuffet? Ja, litt. Det er lov å være litt skuffet. Får vi høre med treneren her. Hvilken kommentar har du til kampen? Det er jo mye det samme som Sigrid sier, at vi starter veldig bra. Vi starter nesten for bra. Litt sånn for godt til å være sant. Og da får vi forventninger om å fortsette akkurat det, og det vil jo selvfølgelig Gimle stoppe. Så de begynner å spille mye mer aggressivt i sitt forsvar og tar vekk litt rom som vi fikk brukt i vårt angrep. Hadde dere noe konkret plan for hvordan dere skulle svare på den aggressiviteten som Gimle viste utover i kampen? Ja, ja, vårt fokus var fokus. Det var arbeidsoppgaven, og det er når de begynte å prøve å ta seg igjen og prøve å vippe kampen i Gimles favør, at vi skulle beholde vårt eget fokus og gjøre det vi trener på og det vi er gode på. Men det er vanskelig. Det er ikke så enkelt når det er lett å si, men det er vanskelig å utføre. Spesielt når forsvaret blir så aggressivt og så tett at vi kommer ut av vår egen rytme. Så det er alle honnør til Gimle for å klare å få oss ut av rytmen i sitt offense. Hva lærte vi i dag som vi skal passe på til neste gang? Ja, vi lærer jo hver dag, altså om det er på trening eller kamp. Vi lærer det at det å starte godt betyr ikke at vi skal gjøre noen endringer. Vi skal holde foten på pedal og fortsatt spille vårt spill og prøve å få de samme rommene som vi jobber med ellers. Takk skal du ha.